dette er bare en sånn her greie er, fordi at jeg vet ikke om noen egentlig så den videoen. Det var sånn 60 stykker som så den videoen, tror jeg. Jeg bare la ut en video der hvor jeg klagde det, fordi at jeg hadde blitt bannet fra streaming på Gooseplay streamingkanalen min. Det er morsomt, en streamingkanal der jeg ikke kan streame. Så jeg har laget en ny kanal, link i beskrivelsen. Gjerne gå og abonner på den. Så kommer jeg til å streame der senere i dag. Og ja, det hadde vært kult. Og fått en del abonnenter der, som så på streamen, det hadde vært kjempekult. I hvert fall kanskje fått sånn 30 abonnenter der i dag. Kanskje fått sånn 20 serier der, det hadde vært kjempegøy. Men ja, det var ikke bare oppdateringen. Håper dere har en fin dag videre, så gir jeg flere oppdateringer når jeg skal streame der. Snakkes, ha det bra.